Allierte styrker, mest fremmedlegionærer, gjør seg klar til å gå fra land. Soldatene går ombord i troppetransportskip som ligger ved Canada Pier i Liverpool i Storbritannia. Vinterutstyret, ski og varme klær forteller tydelig at Norge må være målet. Etter hvert får soldatene beskjed om at de skal til Narvik. Foran dem venter en utrygg reise i et krigsherjet farvann. For tyskerne har Narvik høy prioritet. Jernmalmen som blir skipet ut herfra er livsviktig for den tyske krigsindustrien. I 1939 utgjør den svenske malmen hele 41% av Tysklands totale forbruk av jernmalm det året. De allierte soldatene er på vei mot Narvik for å komme nordmennene til unnsetning. 9. april er nemlig 2000 tyskere gått i land i Narvik og har okkupert byen. Øverstkommanderende i Nord-Norge, Carl Gustav Fleischer, hadde gitt ordre om å yte motstand, men ordren var blitt sabotert av kommandanten i Narvik, NS-medlemmet oberst Konrad Sundlo. Byen var overgitt til tyskerne uten at det ble løsnet skudd fra norsk side. 13. april får brittene herredømme over sjøterritoriet rundt Narvik. I 2 dristige angrep inn Ofotfjorden ødelegger de alle de 10 jagerne som tyskerne hadde brukt til overfallet på byen. Til slutt står 24 000 allierte soldater ved Narvik-fronten, i tillegg til 8–10 000 nordmenn. Ved midnatt 13. mai tordner kanonene fra 7 krigsskip i Helgelandsfjorden inn mot Bjerkvik. Hovedangrepet er i gang. Klokka 24:15 meldte 7. brigade. Det høres kraftige detonasjoner. Antagelig er det skipsartilleriet som har åpnet ild. Det synes således å være alvorlig denne gang. Klokka 01:15 ble det meldt fra Bjørkåsen på sørsiden av Ofotfjorden. Krigsskipene bombarderer livlig ved Bjerkvik. Det brenner flere steder i Bjerkvik. En halv brigade av fremmedlegion går i land, dekket av artilleriild fra sjøen. Samtidig angriper norske og franske styrker fra nord. Trass i lidelsene er gleden stor da de allierte går i land. Tyskerne blir tvunget til å rømme temmelig hurtig. 17 sivile blir drept og mange såret. Landgangen er vellykket, og etter hvert knytter de allierte styrkene forbindelser til de norske soldatene som rykker fram, stadig nærmere Narvik. De allierte legger de siste planer for angrepet på selve byen. 2 bataljoner fra fremmedlegionen og den norske bataljon Hyldmo skal settes over fjorden fra Øyjord til Orneset i Narvik. Britiske jagerfly stasjonert på Bardufoss skal holde tyske fly unna. Natt til 28. mai innledes sluttkampen mot selve Narvik. Jeg observerer Narvik gjennom kikkerten. Jeg har inntrykk av at den er forlatt. I gatene er det faktisk ingen trafikk. Bare noen få laste- og personbiler som kjører hurtig fram til en stor, hvit bygning i den nordlige delen av byen. Kanskje holder fiendens kommandostab til der. Mandag var Arild og jeg i byen og så på branntomta. Trist. Tårene silte nedover kinnene. Men det trøstet da jeg kom til å tenke, her står jeg som ved en grav, og da er det jo bare møbler som ligger her. Tenk om du hadde hatt noen av dine under all denne grusen og asken. Det lettet veldig.
Etter harde kamper blir de tyske soldatene jaget på flukt mot Sverige. Hitler var påført sitt første nederlag. Tyskland var i ferd med å tape krigen i Nord-Norge. Men i Europa spisser krigen seg til. Storbritannia frykter for en tysk invasjon. Få dager tidligere, den 23. mai, er det gjort et hemmelig vedtak i London. Winston Churchill bestemmer seg for å hjemkalle styrkene etter at Narvik er gjenerobret. Vi bør under ingen omstendighet nevne tilbaketrekkingen for nordmennene før den faktisk er igangsatt. Da skal vi tilby kongen og hans familie asyl her i landet. Dagen etter at Narvik er gjenerobret, er evakueringa av de allierte styrkene i full gang. Vestmaktene gir beskjed om at alle styrker blir trukket ut av Nord-Norge. De norske avdelingene fortsetter å slåss mot tyskerne, men uten tilførsel av våpen og utstyr er videre strid på norsk grunn umulig. Den 8. juni kommer ordren om å innstille kampen. Felttoget er over. Vi som sender dette ropet til dere, i den stund vi er nødt til å forlate Norges grunn. Vi er bestemt på å sette alle våre krefter, vårt liv og alt vi har inn for Norges sak. Vi tror at vi snart skal få komme tilbake til et fritt og selvstendig Norge, og vi håper vi skal gjøre det med ære. Den 10. juni 1940 er hele landet under tysk kontroll.